Men jeg har en liten overraskelse på lur, da. Du har det, ja. På, på innsiden her, så vi skal gå inn. Ok. Vær så god. Dere skal bare ta plass her nå i... I sofaen. Her. Gutter, scenen klar. Her har vi da... Hei! Hallo! Dere da nesten et fulltallig DDE. Hva tenkte du da du fikk se nesten hele DDE komme inn i stua, Mona? Det overrasket meg at han hadde ordnet med bandet. Jeg hadde ikke trodd det. Det var veldig hyggelig at de hadde tatt seg tid til å komme hit for å spille for oss. Vi har opptatt for 5 stykker på Rognan en gang. Men det var for at det kom ikke flere. Den der hørte nesten hjemme i Rorvåget. Skal vi ikke være hus og være venner? Det er klart som vi blir i sympati. Jeg ser de spiller, ingen bransjes med blister. Jeg skal spille konserten med ryggen til publikum. Ja, veldig hardt. Men da tror jeg vi sier takk til dere som hørte på deg. Og med bløte vitser vel overstått, kan DDE omsider begynne å underholde gjestene. Så vi tenkte vi skulle få en liten intim konsert. Så nå skal vi da fremføre byen jeg bor i. Ok, kanskje du begynner da. Kan jeg få vist deg byen jeg bor i? Men vet jeg du vil bli glad i? Vil du bli med gjennom byen jeg går tur i? Skal du nok trives bra i? Hand i hand skal vi gå gjennom gaten og finne oss en røyfylt kafé. Men jeg vet ikke hvem. Jeg vet ikke hvor hen du er. Jeg synes det så ut som du sang mer, Roar. Ja, men det var uten lyd. Jeg tar ikke sjansen på å synge mer lyd. Nei. Jeg er veldig god på å mime. Men du likte det du hørte? De er fantastisk live, og når de kommer og spiller for oss i stua her, det er veldig flott. Ja. Og du bøyer deg og plukker en blomsterbukett. I Sarajevo, du ser unga som ligger på gata. I Rio de Janeiro, du sønger halvsang over en øl. På en øl i Belfast, på et parkverk i Jerusalem. Tar du pause fra jag og mat? Kan jeg få vise deg byen jeg bor i? Vet jeg du vil bli glad i? Vil du bli med gjennom byen jeg går tur i? Vil ja, du nok trives bra i? Hud mot hud skal vi gå inn i natta, og den skal vi ha i fred. Men jeg vet ikke hva. Jeg vet ikke hvor han du er. Men jeg vet ikke han. Jeg vet ikke hvor han du er. Nei, jeg vet ikke han. Jeg vet ikke hvor han du er. Nei, jeg vet ikke han. Jeg vet ikke hvor han du er. Fenomenalt. Jeg så ikke sulten, så jeg er klar for å servere forrett. Veldig sulten, ja.